Holy macaroni, og velkommen til en ny episode i The Manager her på Jompa sin kanal. Og det har vært litt tøft i det siste, egentlig. Siden sist gang så har vi greide vi 3-2 mot Skjetten, som var veldig viktig. Skjetten lå jo oppe sammen med oss, var vel likt på poeng. Og etter en batalje her så greide vi faktisk å snu det fra 2-1 til 3-2 helt på slutten i 83. med Jan Tore Gjerstad. Beklager, jeg er litt syk. Og da greide vi selvfølgelig å følge opp det med kun 1-1. Slapp inn et mål i 90 pluss 1. La over til shield-taktikken. Så det er ikke alltid det der funker, men jeg føler meg mer safe med det likevel. Gjorde en del bytte på slutten, det er nok kanskje det. Ja, gjorde jeg det egentlig, skal vi se. Ja. Gjorde mye bytte på slutten, og jeg tror kanskje det fucka det opp litt i randet, altså. Men jeg følte vi hadde full kontroll på kampen. Så ble det løten 1-1, og der skårte vi 90 pluss 3. Jeg gjorde ikke samme tabben der, men likevel de greide utligningene helt på slutten, og da mener jeg Skjetten var av poeng med oss igjen. Så greide vi å få en, ikke heldig seier, men greide å i hvert fall få en seier. Sleit oss til en seier, 1-0. Fredrik Tørnby som kom inn. han kom inn fordi han, Grandal, hadde rødt kort. Så da fikk han spille kampen. Skårte. Og så nå mot Elverum 2. Så sleit vi litt i begynnelsen, men så fikk de en utvist i 42. Og da var det bare fullt kjør. Og Jonas Levernes er tilbake på Rælingen. Og da tenkte jeg at vi skulle ta så... Oi, i hvert fall få se det målet hans. Går ikke det her? Kom han igjen, Ro. Driver å bruke så lang tid på dette. Se her, Gjerstad legger inn, og bare Levernes brøyter seg gjennom. Han fikk lov til å spille i stedet for Østli. det som har skjedd i mellomtiden her, Fortuna Oslo, de har blitt kjøpt opp av et konsortium. Så jeg lurer litt på om de har blitt steinrike, eller hvordan det er. Profil. Kan vi se det her noe sted? Generelt. Økonomien er bare ok, heldigvis. Kan man ikke se det her noe sted? Ja, det er i hvert fall konsortium her. Fortuna Oslo. Ellers så her fikk jeg jo aldri Stabæk-jobben. Det var aldri noen som tilbød meg et intervju der, men jeg har blitt lansert som ny trener for Brann. Der er jeg favoritt, ledende kandidat for å ta over Brann. Jeg har ikke søkt på den, jeg har ikke vært i noen intervju, så hvis det blir noen intervju, så skal jeg ta og filme det, selvfølgelig. Nå selv med disse to kampene, så har Skjetten
to kampene som ble uavgjort, så har Skjetten også driti seg ut. Så de ligger faktisk 5 poeng bak, så vi leder med 5 poeng nå. Så vi ligger ganske godt an til å kunne få til et opprykk her. Og det som er også, han mister Tygesen her. Kan vi ikke da få lov til å sette et kallenavn på han? Han kaller vi for Helmesino. Helmesino er kallenavnet på en nye på vår keeper. Helmesino bidrar veldig med kommentarer og ønsker på gamet. Så er det flere av dere som ønsker å være med i gamet, så si fra. Og Helmesino har jeg brukt som assistentmanager, for han har vært ekstremt flink og gi meg mye gode tips. Så tusen takk. Da skal vi ut mot Fortuna Oslo. Den skal ut i dag, så setter vi alle spillerne her tilgjengelig. Jo, vi har mistet Jesper Bjarmann. Vi må jo ta overgangsvinduet for søren. Vi har mistet Jesper Bjarmann. Han begynte å komme litt bak i rekka. I hvert fall nå etter at Jonas Levernes kom tilbake også. Og så har vi mistet Robin Petersen til Fram Larvik, som ligger faktisk i divisjonen over 14. plass der. Så den ligger jo utsatt til, men det var jo han... Han hadde litt potensiale, vi brukte den jo litt som innbytter. Kom samtidig som Grandal fra ungdomsrekka vår. Så synd å miste han. Men vi har fått inn, dere så vi fikk inn Østli og Tørnby sist. Måtte vi bare gjøre noen raske valg for å få inn der. Jonas Levernes måtte vi bare få inn. Sander Werni skulle vi ha 5-6 millioner for, så det var ikke noe håp. Vi trengte hjelp på høyrebekken. Der har vi finnet Robin Edvardsen fra Eidsvoll-turen. Han kan bekle begge, så det er litt bra for oss i tilfelle. Han hadde bra fysikk og styrke. Markering og takling er litt sånn akkurat på kanten, men han er i hvert fall overmiddels og bedre enn Kahn, som vi hadde på høyre siden der, vil jeg si. Og så har han skudd fra langt hold, så det er gjerne han kommer høyt i banen, så skyt gjerne. Hvordan er langskudd hans forresten? Langskudd på 13. Så det er greit. En svensk, jeg er vel fan. Og så har vi Johan Kolbjørnsrud, som kom helt gratis. Han er jo en tidligere Lillesundspiller, kan spille opp på hele venstrekanten. Så når jeg så at han var ledig, så var det bare å ønske seg han. Så han kan vi bruke hele veien. Vi har jo Toru der også da, som er veldig god, men da har vi i hvert fall en god backup, og i hvert fall når Pettersen også forsvinner, som vi har brukt til å dra ned der. Og Johan, han var ålreit, han i Lillestrøm, Ulkisa, Eidsvoll-turen, så nå har han kommet til oss. Så jeg har, han vil jo være en backup antageligvis for Toru. Vi får se på det. Den kom ganske slitne til meg, så den fikk ikke vært med på første kampen, og bare Jonas er slangen på. Kim André Brenna har vært skadet en stund nå. Han er ikke helt klar enda. Det som er bra med Jonas er at han er ganske rask. Heading 11, markering 12, avgjørelser 14. Han er litt fristet på bruken. Få ut Østlid med så dårlig fart egentlig. De har jo et godt samarbeid her. Jonas er jo
Det er jevnt her mellom disse gutta, altså. Jeg kan starte sånn, og så kan vi heller slippe den innpå hvis vi ser at vi blir løpt over litt. Didrik Goldman Sandstad Edvardsen har ikke fått opp samspillet her enda. Det kommer etter hvert. William Lloyd er helt ute nå da. Han som egentlig var ganske god. Han er rangert som den nest beste midtstopperen. Men du ser, Østli har bedre ERP, egenheter, rolle og plikt. Og de har en god sammen, det å jobbe sammen, så derfor så lar vi det bli sånn. De starter med en 4-5-1 taktikk mot oss. Det er disse Rexhai-gutta, ja. Kampen startet, det har ikke skjedd så mye enda. Fortuna har ballen mest, så nei, nå tar vi over litt. Allerede skåringen Bodø gjør. Edvardsen Sandstad. Østli ned og plukker opp. Toru misser, og Østli kommer ikke opp helt der. Jeg føler at jeg angrer litt allerede at jeg ikke brukte Jonas med en gang. Sandstad helt over til Tøråsen og Bakre. Gjerstad, nydelig vending av Gjerstad der, drar seg mot, slipper han ut til Mostus, som er litt treg, fikk ikke til det innlegget, Tøråsen kommer ikke gjennom innlegget han heller. Toru var litt ønsket ny kontrakt, og det fikk vi sportsdirektøren til å fikse, så han er på ny kontrakt igjen. Ellers så opplever jeg jo fortsatt at jeg får litt tilbud på danske spillere blir finnig. Men det er ingen av dem som vil komme på prøvespill, eller det er ingen som er interessert i noen overgang. Så at det er litt... Forstår ikke hvorfor det skjer egentlig. Jeg vet ikke om dere har opplevd det samme. Lillesund 2 leder 2-0 nå. Østlig lang ball opp til Mostu. Og Mostu, åh, det trodde jeg han skulle sette han. Her er jo en målskårer av rang. Tøråsen, Golmen. Tøråsen blir taklet hardt. Og det er vel bare rundt en 98 dager igjen til nye fotballmennesker kommer. Det er veldig helt ganske tidlig i november. Så vi får se hvor lenge vi holder denne her sånn. Jeg hadde jo håpet på at vi kunne gjort unna 10 sesonger da, hvis vi får kjørt på litt.
Sandstad, Golmen, Edvardsen tilbake. Mjønner, Edvardsen. Tøråsen plukker opp. Nei, nå er det for dårlig her. Jeg har bare lyst. Det er kanskje ikke så smart. Sandstad, gult kort, 6-7. Vi må ha en på brenna i stedet for en treg mostu. Og så endrer vi det her sånn til... Sånn, i Team Talk. Edvardsen, Tøråsen. Og inn! For meg. Kom igjen nå. Får vi en litt bytte, taktikkendring. Folk er motiverte. Krever mer. Golmen. Levernes. Lar den gå helt inn til Helmersino. Helmersino drar opp til Mjønner. Mjønner drar seg frem i banen. Grandal brenner ut til siden. Tøråsen drar seg inn. Skyter! Åh! Gule redder igjen. Corner fra Sandstad. Inn. Plukkes opp av Grandal. Sandstad inn. Men det ble ingenting. Golmen. Grandal ut til Tøråsen. Inn. Edvardsen skyter. Lurer på. Sandstad, Grandal. Og der er brenna! Der er brenna! Og det er 1 minutt før fulltid. Greier å holde det her, det gjør vi vel. Vi slipper å gjøre om noe på taktikken nå. Fjell slår inn. Kanskje vi må gjøre om litt. Hvis vi... Sånn, ja. Brenna Gjerstad har jo spilt dårlig. Der får vi inn på han Turnby. Sånn. Ja, det er kanskje bedre sånn. Kom igjen nå. Hold ut. Toru legger inn. Gule plukker opp. Det er 30 sekunder igjen. Gule lang ball opp. Brenna. Brenna er tilbake. Helt tilbake. Det var litt han lagt igjen på corneren der. Og det blir litt press her nå. Brenna har ballen. Levernes. Grandal. La vi ballen gå her tydeligvis. Og det er nok 1-0 og borte mot Fortuna Oslo. Det er litt sånn sliteseier. Vi har hatt mange av dem i år. Salvesen, Jostein Salvesen. Fra HSV. Jeg har jo hatt noen spørsmål om jobber fra andre klubber også, som jeg har takket nei til. Jeg tror kanskje Bryne er vel den mest kjente. Men da er det Splint Jeløy i neste. Vi ses. Ok, da har vi på en måte fått nye eiere. Den gjenvalgte styreformannen Rune Sæter har takket for tålmodigheten. Sæter kan innføre at det føler ikke gjenvalgt. Ok. Mens direktør Martin Bukken har forlatt klubben i etterkant av overtagelsen. Som følge av styreovertagelsen har Sæter også informert at nye styre ønsker disse klubbfilosofiene. Vi skal hente stjernespillere,
og vi skal hente unge spillere til førstelaget. Det er ganske tøft, da. Altså, det har vært kult å få inn stjernespillere som er unge nok til oss. Ja, unge stjernespillere. Så vi får dekke begge de to ønskene der. Så jeg blir spent på hvordan min assistent der, sportsdirektør, løser den oppgaven der. Så, vi ses til kamp. Da er vi klare til kamp, og vi møter Sprint Jeløy. De er nede på 13. plass, altså. Så det skal være mulig å ta de her. Vi er store favoritter. Og da tenker jeg... Dette er ypperlig for Jonas. Han er vel høyrefota, er det ikke? Og ta plass der. Og så Brenna skal få lov til å spille fra start. Og da... Kolbjørnsrud er... Han kan jo bare få seg en pause der. Ta en på Fosseid i stedet. Amund Kristensen, ja, han spilte vel U19 Grandal, høy. Han kan jo spare litt. Stille med litt redusert lag. Ikke at vi skal undervurdere dem så mye, men dette, vi bør få det her til. Jeg skal prøve å snu meg bort fra mikrofonen når jeg hoster. Unnskyld. Det er sikkert en veldig smart idé. Mohamed Andresen. Edvardsen oppi der, men blir frispark. Og... Andresen skårer det annullert. Offside. Det var litt... Var det litt klønete av Helmer Skino der, da? Brenna tar med seg Tøråsen. Tøråsen går forbi, legger over til Sandstad. Ellers så er jo nest siste dag i Nora Cup i dag, når jeg tar opp den her. Det har jo vært noen vanvittige finaler her. Så... Rival vant 3-2 over Stag. Og jeg har jo faktisk spilt for Rival i 4. divisjon, men det er tilbake i, når er det, 2000? 2001? Det er ikke noe rødt, direkte rødt på Sandstein. Er det mulig? Han får fanken ikke spille mer i klubben, altså. Han driver på sånn. Jeg har lyst til å ha Brenna på. Det er det jeg sa. Rival vant 3-2 etter hat-trick. Et siste skudd som gikk helt opp i vinkelen. Det var veldig kul kamp å se, faktisk. Jeg har sett mye Norway Cup nå de siste par dagene. Siden jeg har vært syk, så jeg ligger på sofaen og
dorma kamper hele dagen. Men det er litt gøy å se unge spillere. Bare tenke på at de kan bli gode. Han ene på Stag var jo tremenningen til Hussein. Det er kanskje ikke så mange av dere som vet hvem det er, men han var en sinnssykt god midtstopper for Liverpool. Glenn Hussein, svenske. Der, vet du, Gjerstad. Køla ned med 10 mann. Kosak. Der kom Brenna, stjeler Goldman, slipper den gjennom til Gjerstad. Snur seg rundt, køler den i lengste. Men det er veldig artig å få med seg Norway Cup. Utrolig bra at de kjører på TV. Gjerstad igjen. Trueball er Brenna på kanten der. Kanskje det er den nye plassen til Brenna. Vekta han fint igjennom der, en touch, og så bare la han i lengste. Da kan vi vel rose litt til. Det er bare å rose. Utrolig bra av gutta. Mjønner. Brenna. Toru. Kom igjen nå. Golmen gult kort. Skal vi bare bytte den så vi ikke får ett rødt til? Vi har vært borte det der som før. Jeg har ikke lyst til å ta ned aggresjonsnivået, så jeg bytter den heller. Kan det hende at vi bør bytte Tørnby etter hvert, og han spiller bare til 6-6 bak deg. Leverne spiller til 6-9, han litt sliten, overraskende sliten tidlig her. Rose gutta litt. Det er ikke noe vits i å forstyrre dem for mye nå, tenker jeg. Har 2-0 ledelse. Greier vel å holde på den. To minutter igjen, ett minutt igjen, pluss tre. Da kommer corneren deres med Mjelde, Korsika. Mjønner får den vel ut der. Og der er han på bakre. Åh, frispark til Erlingen. To minutter igjen, ett minutt igjen, 30 sekunder. Er dette her som bare siste glimtet før den blåser av? Bra, Mostu holder på, Levernes, Tørnby, ja da, 2-0, over sprinterne med en mann mindre spilt, en mann mindre i spilt mesteparten av kampen, og vi leder nå komfortabelt med 8 poeng over Finnsnes. Hva er det som har skjedd? 16 har de spilt uavgjort igjen, de har jo helt mistet det. Så det ser jo ut som vi skal greie å rykke opp. Jeg
Han Østigård, har han temperament, aggressivitet 13? Han har i hvert fall ikke ro i kroppen. Gjerstad, det er bare å skryte av deg. Brenna. Ja, men da gjør vi sånn her. Kontrakt. Yes. Men da blir det spennende å se. Da skal jeg kjøre jeg på de siste her sånn, og så ses vi til de to siste kampene. Da kan det jo hende at alt er avgjort. Eller kan det være sånn at jeg fins i en annen klubb? I don't know. Husk å subscribe, husk å like. Og gi meg gjerne mye kommentarer tilbake, og om dere sjøl vil være en av spillerne, og hva navnet deres da skal være. Vi ses. Ha det godt.